Da skal vi vise litt det som har med farsering å gjøre, å lage farse. Vi skal lage en ørretrull som fylt med en seifarse. Vi begynner med farsen først. Da har vi biter av sei som vi har kuttet opp, uten skinn og bein naturligvis, som vi har opp i en blender. Det som viktig når man lager alle farser, både fisk og kjøtt, det jo å tilsette salt med en gang, slik at man får bindeevnen med en gang. Da tar man saltet på fisken, kjører et par runder, og så tilsetter man resten av det man skal ha oppi. Resten av det vi skal ha oppi, det salt, pepper, fløte og kanskje litt isbiter. Grunnen til at vi kanskje må ha isbiter i, det rett og slett på grunn av temperatur. Blir farsen for varm, så vil den sprekke når vi sper i egg og fløte, og det vil vi ikke. Det viktig at det holder seg så kaldt som mulig hele tiden. Da har vi en jevn, fin fiskefarse. Som du ser her. Fin og elastisk. Ikke for tynn, ikke for tykk. Så smaker vi den til med pepper, og skulle den trenge litt mer salt, så kan man ha det nå også. Men vi prøver å ha så rett mengde salt som mulig fra begynnelsen av. For å da lage ørretrullen, så har vi et fint stykke ryggfilet av ørret. Pass på at den ganske jevn rundt hele. Så skjærer vi et snitt midt i fileten. På den breieste siden. Så skjærer vi ikke helt igjennom, men nesten. Slik at vi kan brette den ut, og du får en lik tykkelse nesten på hele fileten. Sånn. Så skal vi da fylle farsen inni her. Og det naturlig mye stivelse i fiskefarsen, så man trenger ikke å ha noe middel som for eksempel gelatin eller lignende for at den skal sette seg, for det vil proteinene i fiskefarsen gjøre automatisk. Da skal vi rulle den her opp i klingfilm. Det som viktig når man skal rulle en slik rull som dette her nå, det å sørge for at den blir fast og fin, og at vi har ørretfilet rundt hele, slik at farsen ikke tyter ut annet enn at du ser han på siden. Når den da rullet, så strammer vi godt til på sidene, slik at han skal få en fin og fast konsistens, og han skal bli jevn.
Så knyter vi bare hver side, så den blir helt forseglet. Sånn. Pass på at han fin og fast. Så ska vi dampe den i ovnen. Da kan vi dampe den på litt lav temperatur, slik at fisken ikke blir tørr og hard, men at han har en fin konsistens. Da damper vi den på en cirka 60 grader i cirka 15 minutter. Da ørretrullen vår klar i ovnen, så la oss se hvordan resultatet har blitt. Den ser veldig fin ut. Nå har vi jo dampet den på ganske lav temperatur, så konsistensen bør være bra. Denne her kan serveres varm, eller den kan serveres kald. Ingen problem. Skal den serveres kald, så bør den jo avkjøles og kuttes opp når den er kald. Her er det viktig at man bruker en skarp kniv når man skal kutte, så du skal få litt fine snitt. Når den kald, så er det faktisk enklere å kutte den opp med plasten på, og så ta plasten av etterpå. Da får du finere snittflate. Ser man? En farsert ørretrull fylt med seifarse.